litt regn på turen i dag. Men hva gjør vel det når en er godt kledd? Da kan det bare regne som du vil. Nå begynner det til og med å gå litt over demningen her. Så det har vært bra med nedbør i det siste. Jeg bare ser om jeg kan komme over her uten å begynne dette ned i. Det gikk veldig bra. Et kjempefint område. Deilig turområde. Men en feil, for å si det sånn. Hvis vi ser litt opp her, så ser vi høyspent mastene. Det går midt og rett gjennom bymarka. Fantastisk bra område. Men det er klart at det skjemmes veldig av master og all av dette. Så det som kunne vært et deilig fripust og et fantastisk område, blir noe skjemmet av at høyspentledningene er gått og lagt gjennom her. Dette er jo gammelt og noe som går mange tider tilbake igjen. Men det som er skremmende er at det fortsatt i Norge er under planer utbygging av mye kraftledning og mye master gjennom naturskjønne områder og gjennom betydelig mye mer uberørt natur enn det som jeg står i nå. Nå står jeg tross alt i et område som er relativt nærme en av Norges største byer. Det som er enda mer skremmende er at det planlegges utbygging all av dette gjennom virkelig uberørt natur rundt forbi i Norge.